Du får litt med på filmen nå, da. Jeg prøver å le jo av meg. Jeg klarer ikke. Stygge bedøvelse. Stygge bedøvelse? Stygge bedøvelse. Det er i hvert fall filmen da. Følger du deg litt igjen? Det er du blir ikke mobba, det er bare en gang til fellet. Det kalles erting. Det er erting interessant, Maria. Det er kule bokser. Faen, ikke det er for kutter!